Det regner litt mer nå. Nå er jeg kommet ned til Store Gryte. Utrolig flott vann. Det er etter å være her i Lillomarka, så er det ganske stort. Vi går forbi det jeg ser i bakgrunnen her, og nesten like langt til innover. Det er langt og smalt vann. Bratte kanter opp på den siden her, er det ganske bratt og litt vanskelig å passere på den siden, men på den siden her så går det fin sti hele veien innover langs vannet.